Ja, vi ser om Skeids to største profiler, Henning og Tom. Det står Hødd på skiltet her ute nå, søndag. Toppoppgjør, vi kan starte med deg, Tom. Tok Glimt helt I døra her om dagen, ble du skremt? Nei, men det nok kanskje den tøffeste motstanderen hittil som vi kommer til å møte, så jeg godt forberedt, og så har vel dem trøbbel med Naglestad ene spissen som har sydd noe I ankeren, og så har vi trøbbel med Ayub som stopper, så der, Kevin vel ute. Det, ellers status at alle klare, så får vi teste Ayub på søndag, så det blir tøft. Vinner vi, vi fire foran, taper vi, vi to bak, så det blir viktig å kunne prøve å få lite av luke, for at nå kommer Arndal og Bryne og Fløy I de fire neste. Det to nå før ferien og to rett etter før vi har halvspill, så det gjelder nå å befeste posisjonen litt. Henning, ubeseira, slupp til null mål her. Hvordan føles det akkurat nå inne I gruppa her? Stemningen bra. Vi klare for match, og vi bare keen på å spille en bra match mot Hødd nå, og gi Skeidoksene det de vil ha, goller. For og ikke mot. Ja, det bra hvor mange skal du sende inn. Du har jo klart å putte et par mål I år I motsetning til I fjor. Ja, får vi noen korridorfrispark, så dukker jeg gjerne opp på en halv meter der og pirker den inn. Så da satte vi på det. Men Tom, du sier jo det godt forberedt. Hvor mye har du sett av Hødd, og vet du hva som kommer hit? Ja, jeg har ikke sett 90 minutter av alle kamper, men jeg har sett deler av alle kamper de har spilt, og det regner jeg med dem har gjort med oss. Altså. Så man hadde I hvert fall et fyldig referat på Hødd sine sider I dag, hvor de prøvde å skryte veldig av, så det vel smisk, tenker jeg, for å få oss til å slappe av, så jeg går vel ikke på den. Så det ville være en skandale med Hødd sitt budsjett og sin arena om ikke de slo oss. Men begynner å føle deg litt sånn, kan ta deg, Henning, begynner å føle deg litt komfortabel hvis det blir tre poeng nå, så en luke på fire ned til Hødd da, og troende øverst. Nei, det vil jeg ikke si. Vi vet hvor fort det snur, og vi må bare være ydmyke og stå på, vi. Så tar vi en kamp av gangen. Og så det jo Serbia, vel, på søndag, samtidig som dere, men det vel ikke noe tvil om hvor man skal være på søndag, da? Serbia. Nei, altså I den grad vi har hatt... Det noen som har skuffet meg over, så egentlig tilskurtallet. Vi hadde tre kamper I fjor med over 1000. Det var mye her mot Vålerenga, ellers har det vært dårlig, synes jeg. Så hvis de vil se god Andersons-fotball, og vi ser jo det nå I køppen med mange lag fra vår avdeling, som har gått Brynegård til kvartfinalen. Vi slo ut Sandefjord, jevnt mot Vålerenga. Og Hødd slår ut Florø og Kristiansund, og jevnt mot Bodø/Glimt. Så det ikke noe tvil om at forskjellen mellom... Divisjonen mindre enn før. Lykke til med kamp. Hjertelig takk. Takk.